Klar. En. To. Kjør. Ja, der er løpet i gang. Og det er jo faktisk Høgli Aster fra første spor som forsvarer sporet. Der er han innom galoppen. Ja, der kommer galoppen, ja. Og da går altså Carlo i tet med Mali Simonsen. Og dette ser jo veldig lovende ut. I dødens ligger da, det er vel faktisk Rønn DMC, er det det? Eller er det Silkesvarta? Det er litt vanskelig, det er litt langt borte. Det er Rønn DMC. Den går bakkes vel ned i rygg nå. Og i tet av med Carlo. En nydelig hest forresten, veldig spesiell. Så ser det ut som det går rent og fint, og bakfra er det vel ingen som nærmer seg noe spesielt foreløpig. Men det er jo fortsatt langt igjen, så vi får se. Men Carlo altså i tet ut av første sving, og ut på første oppløpsside. Carlo med Mali Simonsen ser ut som en, ja, foreløpig, jeg sier, jeg kan ikke se noen som tar spesielt inn på bakfra, så det holder et bra tempo i tet. Men blir fulgt med Rønn DMC. Rønn DMC med Eileen Selina Berg Almås. Det var jo så mange navn at jeg ble helt svimmel, men det er jo stort sett i utgangspunktet, så det er ingen nyhet. Så kan vi se. Ja, da nærmer vi oss første målpassering, og det er fortsatt Carlo som tripper lett unna i tet. Godt assistert av Mali Simonsen. Der var det en liten, der nikket han til publikum, han er høflig. Ja, der må hun minne om stundens alvor. Da går Rønn DMC opp utvendig. Ser sitt snitt til å prøve å... Men bakfra kommer det nå flere. Blant annet nummer 5, Jakut Ki. Nummer 6, Lindåsen Egoist. Det er litt ego, ser jeg. Velger et sånn tredje spor selv uten at det er nødvendig der. Og så utvendig der igjen kommer jo... det er Liss Julius Umulius. Er det Liss Julius Umulius som ser ut å være totalt umulig? Men kanskje har størst fart, men kjører seg der litt fast. Men kommer ut igjen og har klart størst fart nå. Ut på siste bortre langside. Der kommer altså da Liss Julius Umulius med Ragna Rønning Okkenhaug. Og ser ut til å bare blåser forbi Høgli Aster. Og går i tet og tar allerede en lengde, men bakfra kommer da... Bakfra kommer jo faktisk... Lurine Miranda! Lurine Miranda... Der galopperer... nei, det var Emeros Filippe. Emeros Filippe galopperer. Da er det altså i tet Liss Julius Umulius. Det er jo så fantastisk navn. Nesten umulig å si det riktig, men... Julius Umulius... Siste sving til ta innpå, men det ser vel foreløpig ut som at Liss Julius Umulius har dette løpet i sin hule hånd. Trippel lett av gårde, og der galopperer jo Lurine Miranda. Julie Landheim. Det er Ulf Thoresen takter. Viste vel litt... Der kommer Liss Julius Umulius i ensom majestet. Og ser ut å gå mot en sikker seier. Her skal det vel nesten skje et stort uhell. Om ikke Liss Julius Umulius med Ragna Rønning Okkenhaug tar seg av dette A-plassen. Derimot er det meget spennende. Der kommer de... Det er altså Lurine Miranda og nummer 7, Emeros Filippe. Det blir spennende og jevnt om andreplassen. Nummer 9, Liss Julius, er vel omtrent i mål. Og det er fortsatt, det er vel en 20-30 meter foran, og nummer 7, Emeros Filippe. Og det er Mats Schei som tar seg av andreplassen og tredje går til 8, Lurine Miranda. Og så er det jevnt om fjerde, sjette, nummer 6,
Linnåsen egoist klarte jo selvfølgelig å slå nummer 5 Jakut Ki på grunn av den egoismen. Men fantastisk løp. Vinner av dagens første løp, ponyløp 1, nummer 9, Liss Julius Umulius, kusket av Ragna Rønning Åkenhaug. Kilometertid 2.32,5. Da ønsker vi Liss Julius Umulius og Ragna Rønning Åkenhaug velkommen til seremoniplass. Liss Julius Umulius vant foran nummer 7, Emeralds Filippe, og 8, Lurine Miranda. Da vi klar for dagens første vinner, og en suveren vinner var Liss Julius Umulius. Ja. Og så har vi Ragna Rønning Åkerhaug, og du trener hesten selv? Jeg trener den selv, ja. Og så det noen effekter som igjen. Ja, mamma. Det var mamma. Det godt å ha foreldrene med. Men hva i all verden har du gjort med denne her hesten? Er du helt suveren? Jeg satser på overskudd når jeg trener. Sånn at han skal gå best mulig i løpet. Så det, du koser trener litt, du, va? Ja, men når det lenge tid mellom løpet, så trener jeg. Men når det kort tid, så får han nesten bare fri. Flott. Fortsett og fortsatt holde hesten i sånn fin shape, så blir det flere seier. Mer blomster får du fra Rolf.